Inspirasjonshelg. Vi var på det i fjor her. Og på forsommeren så ringte der en kar, Signe og meg var på vei hen til Lyngdal, så ringer der en i telefonen. Og så sier han, er det Egil Solheim jeg snakker med? Så sier han, nei det er det ikke, og jeg tror du vil ha store problemer med å få tag i han. Om forlall, sa han. Jeg mente Leif. Så sa jeg, ja det er Leif du snakker med. Så sa han, ja jeg vil bare fortelle, sa han. Og dette her var på en mandag. Jeg tror det var en mandag, eller var det tirsdag. Jeg vil bare fortelle det, sa han, jeg ble frelst nå om lørdag. Åh, sa jeg. Ja, du skjønner det. Jeg gikk inn på nett, og så fant jeg en sang der, som der sto, jeg er ei noe i meg selv. Det var et opptak henover ifra Rogaland henover deres sted. Da visste jeg meg en gang, det var her. For jeg sa det, ja, er det Vassvik Media? Ja, ja, det var det. Ja. Jo, han hadde sittet og sett på dette, og så hadde han hørt den sangen. Og den gjorde noe med meg, sa han. Og hele lørdagen, sa han, så tonte dette her i meg, og søndagene gikk bare og grein. Inntil, sa han, jeg fikk fred. Jeg fikk fred med Gud, og han la ut om dette nye livet sitt. Kom fra en nok så bråket bakgrunn. Jeg måtte si det til han, du må ha takk, sa jeg, for at du ringte. For det gir inspirasjon. Det gir inspirasjon, det nytter. Det nytter å synge en sang. Det nytter å ha disse. Det nytter å gjøre opptak, broder. Det nytter det du gjør. Og mange ganger så gjør vi det så veldig komplisert. Nei, jeg kan ikke tale, jeg kan ikke vinne, jeg kan ikke synge eller noe.